Tilbake fra pausen, og da går vi videre på orienteringssakene. Og nå ser jeg litt sånn på klokka, så klarer vi nå å holde orienteringene på rundt 15 minutter, så skal dette gå greit på sakslista. Så da er neste orientering, det er i forhold til kommuneplan og den politiske prosessen rundt det og samfunnsdelen. Så da gir vi ordet til Line til Våge, vær så god. Takk skal du ha. Jeg har fått melding tidligere om at mikrofonen min skurret veldig, men hvordan er det nå? Nå er det helt fint. Fint. Veldig bra. Da skal jeg dele en presentasjon med dere. Nå håper jeg dere ser den her om samfunnsdelen. Da hører jeg ikke noe annet, så jeg går i gang. Mitt navn er Line Thuen Våge. Jeg jobber på plan- og analyseavdelingen og er prosjektleder for arbeidet med kommuneplanen sin samfunnsdel. Nå er vi altså i gang med kommuneplanprosessen, og som flere av dere gjerne vet, så består kommuneplanen av to deler, en samfunnsdel og en arealdel. Nå er vi i gang med samfunnsdelen og har planer om vedtak på den til høsten i oktober. Og så begynner vi på arealdelen til høsten da. Dette er en oversikt vi ofte liker å vise, og det viser plansystemet. Og i planstrategien så står det noen ting om hvilke planer vi skal prioritere i denne fireårsperioden, og da er det sagt at vi skal fokusere på kommuneplanen da. Som igjen danner grunnlaget for de underliggende planene, om det er temaplaner og sektorplaner. Og det som vi kommer til, og som vi har mye fokus på i Alver kommune nå, er jo at planene våre skal henge sammen med økonomiplanen, sånn at det blir satt av midler til å gjennomføre de tiltakene vi ønsker. Jeg skal bare kort fortelle litt om medvirkningsarbeidet vi har gjort nå i høst, som vi har gjort sammen med de som har jobbet med kommunedelplan for oppvekst og kommunedelplan for helse. Vi har hatt en felles medvirkningsprosess. Og da, på grunn av koronasituasjonen, så har vi måttet jobbe mye digitalt. Vi har hatt en spørreundersøkelse som er lagt ute på nett til alle innbyggere, lag, organisasjoner og næringsliv osv. Som la ute fra midten av september til nå midten av januar. Så nå holder vi på med å oppsummere disse innspillene. Og jeg kan jo si at det var ca. 650 innbyggere som svarte på en relativt omfattende spørreundersøkelse. Så her tror jeg det ligger mye verdifull innsikt til disse nye planene våre. Og så har vi en kanal som vi kaller for samfunnsdialog, som er en kartbasert plattform, hvor det går an å komme med innspill gjennom kart, arealkart. Og så har vi dette bildet som dere ser her, som det er en kunstner som har laget til oss. Vi har kalt det for et framtidsbilde. Dette bildet har vi brukt i prosessen til å profilere arbeidet og prosessen, men dette er også en digital løsning hvor blant annet barneskoleelever har gått inn i bildet og redigert, skalert opp eller skalert ned ulike aktiviteter og funksjoner utifra hva som de mener er viktig for seg og sitt nærmiljø. Så har vi hatt en god del samtaler, blant annet med rådene, ungdomsrådet, eldrerådet og råd for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Det fikk vi hatt fysisk i Nordhordlandssalen i høst. Og så har vi snakket med kultur- og idrettsrådet, det ble på Teams. Og så er det jo viktig for oss å snakke med næringslivet og få innspill fra næringslivet på hva som er bra, hva de ønsker å prioritere og hva vi kan jobbe bedre med. Og det er satt av tid til en sånn tenketank den 24. februar. Og det blir vel også kanskje digitalt utifra
smittesituasjonen. Det vi også fikk gjort av fysiske møter i høst var å ha ulike, altså ha verksteder i de ulike nærsentrene, hvor vi inviterte mindre grupper av innbyggere til å komme med innspill til hva som er gode kvaliteter og hva de er opptatt av i sine nærmiljøer. Det også var veldig, veldig kjekt. Vi rakk ikke å gjennomføre møte i Knarvik på grunn av smittesituasjonen, men det skal vi få til, enten om det blir fysisk eller på Teams. Da. Nå jobber vi med den interne medvirkningen internt i organisasjonen. Så nå ligger det ute en spørreundersøkelse til alle tilsatte på nett, nå fra 20. januar til 20. februar. Forrige uke hadde vi noe som vi kalte for et tilsettepanel, hvor vi inviterte noen tilsatte fra ulike sektorer og avdelinger til å diskutere i et tverrfaglig panel. En del problemstillinger knyttet til disse planene våre, kommuneplanen og kommunedelplanene. Det var veldig interessant og kjekt. Mange engasjerte medarbeidere der. Og fra neste uke av så skal vi ha verksteder for ledergruppene i alle sektorene, da, sånn at de også får komme med innspill til hva de selvfølgelig er opptatt av og mener at vi skal prioritere i dette arbeidet med kommuneplanen. Til den politiske prosessen så starter det politiske arbeidet nå i mars. Det er formannskapet som er styringsgruppe for arbeidet med samfunnsdelen. Og da legger vi opp til at i møte den 11. mars så skal vi overlevere alle innspill fra denne medvirkningsperioden som har gått fra september til februar. Så det er en liten milepælsdato for oss i prosjektgruppen og for formannskapet, håper jeg. Men det som er tanken er at selvfølgelig kommunestyret og rådene og utvalgene og kommunen som organisasjon og innbyggere skal få tilgang til alle disse innspillene etter at formannskapet har fått dem. Så alt skal bli tilgjengeliggjort på en god måte på nett. Og så skal vi ha et politisk verksted med styringsgruppen litt senere i mars. Og i mai så legger vi opp til et felles verksted for formannskapet og arealplan og miljø, da hovedsakelig knyttet til arealstrategier. Og etter planen så skal formannskapet legge ut samfunnsdel på høring 10. juni. Og som dere ser av denne oversikten her, så tar vi utgangspunkt i politiske verksteder med rådene og utvalgene i aprilmøtet. Og måten vi har tenkt å gjøre dette på er at administrasjonen skal legge frem et utkast eller en skisse til mål og strategier, og hvor det skal jobbes i grupper på tvers av politiske grenser med dette utkastet. Og da skal det jobbes med mål og strategier, og forhåpentligvis rive og slites litt i dette utkastet til administrasjonen, og at utvalgene skal få komme med politiske formuleringer og gjøre noen veivalg knyttet til dette utkastet. Da. Og formannskapet som styringsgruppe skal jo ha fokus på helheten, mens vi tenker at rådene og fagutvalgene skal jobbe i hovedsak mest med sine fagområder. Og så skal prosjektgruppen som jobber med samfunnsdelen planlegge opplegget for den politiske prosessen i detalj nå 15. februar. Så dere vil få mer informasjon før møtet i april om hvordan vi skal jobbe. Og hvordan skal vi bruke disse innspillene fra den politiske prosessen? Vi skal alle innspillene fra de politiske verkstedene skal bli dokumentert og vil være grunnlag for administrativ tilråding i høringsutkastet.
Og så er det jo formannskapet som styringsgruppe som prioriterer da endelig mål og strategier som blir lagt ut på høring. Samfunnsdel skal bygge på noen satsingsområder og bygge på FNs bærekraftsmål. Det har vi sagt i planprogrammet, de vet etter planprogrammet. Og så er det styringsgruppen som skal avklare hvilke satsingsområder og hvordan vi skal gå videre med, og hvordan vi skal jobbe med bærekraftsmålene i arbeidet med samfunnsdel. Og da er det jo knyttet noen både nasjonale og regionale forventninger til at vi tar utgangspunkt i disse bærekraftsmålene, som vi jo har sagt at vi skal gjøre. Men det er ulike måter å bruke bærekraftsmålene i kommuneplanarbeid. Og det er akkurat på hvilken måte vi skal bruke disse inn i planarbeidet vi må forankre og diskutere med styringsgruppen. Og tanken er at administrasjonen skal legge frem et utkast eller et forslag til hvordan vi kan legge opp dette i møte med formannskapet 11. mars. Da vil jeg gi ordet videre til Marte, min kollega, som skal si litt om arealstrategier. Ja, takk for det. Hei, jeg heter Marte Hagen Eriksrud og jobber sammen med Line Thun Våge på plan og analyse. Jeg skal være prosjektleder for arbeidet med arealdelen når den starter opp i høst. Men jeg er også involvert i samfunnsdelen, og da særlig på dette som heter arealstrategier. I disse nasjonale forventningene til regional og kommunal planlegging så er det uttalt et ønske om at man lager arealstrategier i samfunnsdelen. Og den korte forklaringen på det er jo at man skal få en sterkere kobling mellom de målene og strategier man setter i samfunnsdelen og det arbeidet man gjør i arealdelen med selve plankartet. Og det er jo viktig å si at det er på en måte egentlig ikke noe sånn veldig nytt. En samfunnsdel har jo alltid hatt en føring for arealdelen, men det er snakk om å gjøre den koblingen enda tydeligere da, ved å legge enda kanskje tydeligere føringer allerede i denne delen av arbeidet. Sånn at det å fastsette noen sånne hovedprinsipper for den langsiktige arealbruken er på en måte hovedtanken her da. Og gjennom den prosessen som Lina har beskrevet, så skal vi finne selvfølgelig ut hvordan det skal se ut for vår kommune. Men for å eksemplifisere litt hvordan det kan gjøres på ulike måter, så har jeg tatt med to eksempler i dag. Det første eksempelet er fra tidligere Sund kommune, som har en sånn tekstlig omtale i sin samfunnsdel. Overordnet så har de på en måte sagt at de skal ta hele kommunen i bruk, og så har de da på en måte definert eller prøvd å si hva betyr nå egentlig det gjennom dette målet dere ser her og disse tre strategiene som hører til da. Målet går jo på en måte på rett plassering av nye utbyggingstiltak, og strategien, den første kulepunktet, så sier de da at hovedtyngden av boligutvikling og tjenesteutvikling skal komme i definerte sentra, men at de også vil sikre en positiv utvikling i bygdene ellers, og brukt i den forbindelse dette med å sette av areal til en naturlig vedlikeholdsvekst. Og så har de et siste kulepunkt i forhold til en arealreserve for videre næringsutvikling. Det siste eksempelet det er fra Bærum kommune, for de har i tillegg til en sånn tekstlig del, da, så har de også laget et såkalt strategisk arealkart. Og hensikten med kartet vil jo være på et litt mer sånn, på et ganske sånn grovt og overordnet nivå, da. Gå inn og definere for eksempel områder hvor man primært legger opp til videre boligutvikling, man kan fastsette områder hvor man setter av særskilt til ulike typer næringsformål, for eksempel. Og så har du også, du kan jo legge inn type kollektivakser, hovednett for sykkel. Altså det er mange elementer man kan eventuelt ta inn i et sånn kart. Sånn at den videre prosessen med både administrativt og selvfølgelig politisk vil jo avgjøre hvilken vei vi vil ønske å gå i vår samfunnsdel. Men jeg tenker at det kan bli en spennende prosess da. Sånn at det var det jeg og Line hadde av presentasjonen, så hvis dere har tid og lyst, så tar vi selvfølgelig imot spørsmål.
Takk for det. Det får det ikke noen som har tegnet seg på talerlisten. Jeg vet ikke om det er noen som ønsker ordet til dette. Vær så god, jeg ser Hogne ber om ordet gjennom Teams, så det får vi ordne med. Vær så god. Ja, jeg vil bare presisere litt i forhold til strategisk næringsplan, sånn at det henger sammen med det også. Nå skal dere som utvalg jobbe med overordnet næringspolitikk gjennom kommuneplanen i løpet av våren. Og så satser vi på at vi starter med strategisk, altså oppfølgingen av det i en strategisk næringsplan. Får vi starte med nå før sommeren, og så får en da vedtatt den rett i etterkant av samfunnsdelen. Og da blir det en temaplan, så strategisk næringsplan er en temaplan med en handlingsdel som sier noe om hva tiltak vi skal jobbe videre med. Og her blir jo selvfølgelig både scenarioanalyser og en del andre sånn analysegrunnlag et grunnlag for hva prioriteringen da skal gjøre. Så bare sånn at det viser at det henger sammen med samfunnsdel og med en strategisk næringsplan, sånn i tid også. Ja. Og det er vel helt i tråd med det som har vært skissert tidligere, at en skulle jobbe litt parallelt med dette her, og nå har jo selvfølgelig korona gjort at alt har blitt litt annerledes enn først tenkt. Bare også ta fram igjen det som forutsetter vel og antar at en fremdeles holder fast på den tilnærmingen med smart spesialisering som har vært drøfta og snakka om tidligere, eller er det noe nytt rundt det? Nei, altså vi tar jo det med oss, for det er jo for så vidt en metode. Det er jo ikke i prinsipp en metode vi bruker i planarbeidet, men det er nok en metode som kan være en strategi i politikken. Så det handler rett og slett om hva kompetanse vi tar utgangspunkt i forhold til å bygge ny kompetanse. Så den bør være et grunnlag selvfølgelig for den måten vi bygger ny næringsutvikling på, sånn at den er med. Ja. Takk for det. Da ser ikke jeg andre som har bedt om ordet, så da tror jeg vi sier tusen takk. Og så går vi videre til neste orienteringssak. Og det er da i forhold til alternative plasseringer for renseanlegg, og så kommer her jo for så vidt tre saker på rappet ved Line Merete Valle her, så du kan jo for så vidt selv velge hva slags rekkefølge og sammenheng du vil ta det i. Takk for det. Da tror jeg begynner med renseanlegget. Skal jeg prøve å dele presentasjon. Ser dere presentasjonen nå? Den ser vi fint. Flott, takk for det. Ja, mitt navn er Line Valle og er leder for tjenesteområdet eiendomsforvaltning og investeringsprosjektene. Så jeg har blitt bedt om å orientere litt om prosessen rundt renseanlegg for Knarvik. Litt om status per nå. Det var et mandat oppe i formannskapet 3. desember i fjor, der en ba om en ekstra utredning i forhold til lokalisering av et mulig renseanlegg i Knarvik. Og i det mandatet som ble godkjent da, så har vi fått en oppgave som egentlig er inndelt i flere punkt. Den ene går på vurdering av ulike typer teknologi og innovative løsninger for renseprosessen. Og så er det vurdering av felles renseanlegg opp imot da flere mindre renseanlegg med spredd lokalisering. Vi skal kartlegge flere alternativ for lokalisering i Knarvik, og så skal vi avklare mulig utslipp til Radfjorden i stedet for fra Kvarsnes og ut mot Osterfjorden da. Så det er bestillingen. Og så litt om status i arbeidet nå. Nå er det etablert en tverrfaglig prosjektgruppe
Der er det, der er sammensatt av vann- og avløpsforvaltningen i Alver. Vi har representanter fra næring, altså samfunnsutvikling. Både næring og plananalyse er med. Vi har med folk fra prosjektavdelingen og drift. Prosjektledelsen sitter hos vann- og avløpsforvaltningen, og de er nå godt i gang med arbeidet sitt. Bakgrunnen for denne behovsavklaringen for renseanlegget er jo at vi har et område i vår kommune som har en befolkningstetthet som er så stor at i forurensningsforskriften så blir det definert som sammenhengende tett befolkningssammensetning, og da er det krav til rensing. Og da er det ikke lenger kommunen som er forurensningsmyndighet, men det er statsforvalteren når vi kommer over det som heter 10 000 personekvivalenter. I dag så er det sånn at avløpet fra Knarvik, det går urenset til sjø. Og det er jo ingen fremtidsrettet løsning. Så vi vet at vi kommer til å få et rensekrav fra fylkesmannen, altså nå statsforvalteren. Og det er det vi har jobbet med, og dette er jo et prosjekt som har historie i gamle Lindås kommune, og har vært jobbet med egentlig ganske mange år, da med Kvarsneset-området som utslippssted. For at vi skal kunne svare på denne oppgaven her med en bredere utgreiing av lokasjon og prosessen for rensing, så har vi måttet etablere kontakt med statsforvalteren, som da er myndighet i saken. Og nå fikk vi jo dette mandatet godkjent i tidlig i desember, og fikk da egentlig raskt avklart med statsforvaltningen at vi fikk et møte med de nå i januar. Og vi har avholdt møte med de 22. januar, der vi gikk gjennom behovet for rensing og avløp fra Knarvik-området. Dette er jo et område som strekker seg helt ifra Hilland, Alverstraumen, og også potensielt tar med seg Flatøy, Frekkhaug, i forhold til konsentrasjon av befolkning. Da. Og vi diskuterte også med de da, hva krav Alver kommune vil bli pålagt å oppfylle fra statsforvalteren. Og det som kom fram, ikke overraskende, som viktige moment for videre utforming av dette prosjektet og lokalisering, det er jo de kravene som vil stå i utslippsløyve fra statsforvalteren. Og det handler veldig mye om tåleevnen til resipienten, altså fjordsystemet. Så det er på en måte et stort miljøaspekt i dette prosjektet her, og det vil også ha stor betydning i forhold til hvor henne utslippet kommer ifra. Jeg tar dere litt gjennom de umiddelbare tilbakemeldingene som kom i møte med statsforvalteren. Og så er det jo sånn at nå er vi i en prosess der vi har dialog med dem. Sånn at det er fortsatt flere avklaringer som må gjøres. Men sånn kort nå, helt nesten blodferskt fra møtet, så har vi fått en tilbakemelding på det at når vi er innenfor samme tettbebyggelse, så vil en oppsplitting i flere renseanlegg, sånn som det var nevnt i mandatet, det vil gi akkurat det samme rensekravet for alle disse mindre renseanleggene. Og der er det sånn at det er den dårligste resipienten, altså det fjordsystemet eller den fjorden som har dårligst tåleevne, som blir retningsgivende. Sånn at hvis Radfjorden er en dårligere resipient enn Otterfjorden, så vil på en måte Radfjorden være den som legger føringer for rensingen i dette området. Og sånn som statsforvalteren forklarte det til oss,
så har det jo vært oppe i denne problemstillingen i flere av omegnskommunene våre, blant annet på Askøy. Og da har konklusjonen vært som regel at både teknisk og økonomisk så vil ikke dette være en ønsket løsning. Det handler jo litt om drift også, sant? At hvis en har flere mindre anlegg, så krever det også en god del kapasitet i driften. Det er også sånn at avløpsledninger mellom to tettbebyggelser, la oss nå si Alversund og Knarvik, da knyttes de sammen, og da vil det være registrert som en tettbebyggelse. Det kan være sånn at vi kan få unntak fra det som heter sekundær rensekrav, hvis fjordsystemet vårt, eller der vi har tenkt å slippe ut, har gode forhold, er friske og sunne. Men det vil jo da være et unntak, sant, hvis det er gode forhold. Og så fremhever statsforvalteren også at det framgår i et brev fra de i fjor at de nye kravene på sikt vil være minimum sekundær rensing. Så det er stor sannsynlighet for at vi må legge opp til det. Så de sier egentlig rett ut til oss at vi bør vurdere å søke om sekundær rensing med en gang. Og det er flere andre kommuner, blant annet Askøy, som har gjort. Og så sa de også det at det pågår jo en revisjon av avløpsdirektivet, der en skal ha et enda større fokus på fjerning av legemidler og mikroplast ifra avløp. Samtidig så sier de at det kravet der og den endringen ligger litt frem i tid, og det er ikke sannsynlig at det vil få betydning for oss i dette anlegget nå. Så det er sånn helt konkrete og umiddelbare tilbakemeldinger fra statsforvalteren på de spørsmålene vi reiste i møte med dem. Så gjenstår det jo fortsatt en del avklaringer som vi må ta med dem i et arbeid nå fremover våren. Og det er jo hva krav det stilles til de resipientundersøkningene for fjordsystemet. Hvordan skal vi dokumentere at fjordsystemene våre har sånn og sånn tåleevne? For dette er jo noe som må gå over tid, disse undersøkelsene. Og vi er med i et samarbeid som heter byfjordundersøkelsene. Og i de byfjordundersøkelsene så ligger ikke vårt område inne i planene før i 2023. Sånn at det kan jo være for sent, holdt jeg på å si, i forhold til den framdriften vi ser for oss i dette prosjektet. Så det kan hende at vi må gjøre egne undersøkelser da i tilfelle, og har vi tid til det? Så det som vi også må jobbe med når vi har lagt fram alternative lokasjoner, det er jo søknadsprosessen knyttet til utslippsløyve. Og der må vi jo gjøre rede for hva vi søker om, og da vil jo det å lande på en lokalisering som vi kan enes om være et viktig moment. Vi kommer også til å gå inn på dette med ulike typer teknologi for rensing, og så må vi også legge frem kostnadsestimat for de alternativene som vi ser på. Og frem til nå så har en jo egentlig sett på tre lokaliseringer som alle sammen ligger i det området som vi kan kalle for Kvarsneset, og så har det vært sett grovt på et område rundt Hagelsundet og ut mot Gjervik. Men der er det ikke noen konklusjoner enda på hvordan det vil ta seg ut, holdt jeg på å si, i forhold til hverken resipient eller teknologi sånn sett. Så det er jo noe vi ser videre på nå fremover. Så akkurat nå så har vi ikke noe sånn helt konkret
avklaringer til dere i forhold til andre lokaliseringer enn de som har vært tatt fram tidligere, men vi har fått veldig gode avklaringer med statsforvalteren, som blir veldig viktige for oss nå i det arbeidet videre med dette her. Jeg viser også bare raskt nå på slutten, så tok statsforvalteren fram og det at det har vært andre kommuner rundt oss som har jobbet med tilsvarende problemstillinger nå nylig. En av de kommunene er Kvam, som har åpnet et renseanlegg som heter Notaneset, åpnet i 2019. De trakk også fram Bjørnafjorden, som har etablert renseanlegg og valgt en fjelløsning. Og de trakk også frem Askøy kommune, som jobber også med disse problemstillingene nå. Så de anbefalte oss også å ta kontakt med disse kommunene og eventuelt reise og se på deres anlegg. Høre litt om de erfaringene de har gjort seg så langt i sine prosesser også, før vi lander på både lokalisering og løsning i forhold til rensning da. Ja. Det var egentlig det jeg hadde tenkt å fortelle til dere om status per nå februar. Og så må dere gjerne stille spørsmål hvis det er ting dere lurer på om arbeidet vårt nå. Jeg tenker vi kan ta spørsmålene sånn tema for tema. Nå ser jeg det noen som har tegnet seg allerede her, så da gir jeg ordet til Tormod Skurteit. Varsågod. Ja, takk for orienteringen. Det var det siste du sier der, at de anbefaler å reise rundt på anlegg som andre kommuner har for å se på løsninger og problemstillinger de har stått opp med. Der vil jeg jo tro en... Har ikke gjort det i utgangspunktet før en valgte den omstridte plasseringen som var gjort tidligere. Er det ikke det? Har han ikke tenkt på det før, for å si det sånn? Takk. Skal jeg svare på spørsmål for spørsmål, eller skal jeg samle opp, eller? Nei, vær så god, du kan godt svare på spørsmål til spørsmål. Det er ikke så mange, så... For å si det sånn, så har det vært tatt opp altså i prosjektgjennomgangen og planleggingen fra tidligere Lindås kommune, så har jeg nok vært rundt og sett på anlegg både i Bergen og andre plasser, men nå var dette egentlig tenkt litt sånn også i forhold til politisk nivå. Sant? Det å faktisk kunne bli litt kjent med hva er dette for noe, sant? Hvordan er egentlig problematikken knyttet til støy, lukt, hvordan ser det ut, hvordan oppfatter naboer dette anlegget, sant? Og få liksom litt mer trygghet for hva er det for noe egentlig. Så prosjektmessig, og de som har vært med å utrede, de kjenner nok godt til de ulike nybyggene og nye anleggene som er lagd rundt om. Takk for det. Du var jo for så vidt inn på det, eller i alle fall innom det, men jeg tenker litt sånn veien videre nå, altså hvor er de neste treffpunktene for oss som folkevalgte og utvalg og sånt. Det var jo på en måte, det var jo litt i forbindelse med den planen at utvalget her blant annet ga en beskjed om at de måtte gå i en annen retning, og det er det jo flere politikere som har sagt. Så hvordan er treffpunktene planlagt fremover? Det vi legger opp til nå i prosjektet er jo at vi i hvert politiske møte fremover våren nå vil orientere om status i prosjektet, sånn at den på en måte hele tiden får løypemeldinger på hvor henne står vi nå, hva er avklart siden sist, nærmer vi oss en sak. For det som kommer til slutt her nå i vår, og som vi er litt usikre på, kan det bli april, kan det bli mai, det avhenger litt av disse avklaringene vi har gående nå med statsforvalteren, så vil vi legge fram en sak som sier noe, som da vil fortelle om de ulike lokaliseringsalternativene og hva konsekvens det får.
sant? Både med tanke på selve anlegget, men også økonomiske konsekvenser av en flytting. Da. Men det blir i vår. Jeg tør ikke love nå om det blir april, mai eller juni, men det er i det området der vi peiler oss inn på alt ettersom hva svar vi klarer å få, og hvor raskt vi klarer å få det fra statsforvalteren. Meibel, vær så god. Ja, jeg vil bare si at jeg kunne tenkt meg å ha vært med på en sånn reise. Mm. Ja, vi tenker i hvert fall det fra administrasjonens side at det kunne nok vært lurt å hørt litt med andre kommuner som har vært gjennom tilsvarende prosess. Og statsforvalteren sa det også at både i Bjørnafjorden og i Kvam så var det var jo stort engasjement og mye uro knytt til de valgene som de skulle gjøre. Og i Bjørnafjorden så gikk det jo fra et daganlegg, sånn som jeg har skjønt det, til et fjellanlegg gjennom den prosessen. Sånn at det er jo interessant, tenker jeg, som bakteppe for et vedtak som skal gjøres i denne saken. Og kjenne litt på hva har de andre kommunene landet på. Hva er erfaringene? Ja, en oppfølging, Mabel. Ja, nei, jeg vil bare si at jeg har jo vært styreleder i Bergen Vann i mange år tidligere. Sånn ja. At jeg har jo vært og sett på diverse sånne anlegg i Bergen. Ja. Så jeg synes jo det er litt interessant å se. Ja, og det har jo skjedd veldig mye utvikling på dette området de siste årene også. Sånn at det er jo spennende å se noen av disse nye anleggene ferdigbygd. Om det faktisk fungerer sånn som teorien sier. Ja. Takk for det. Da kan vi hoppe videre på neste tema. Fint. Da tar jeg neste presentasjon. Skal vi se. Jeg tenkte jeg skulle orientere dere litt om pågående prosjekter i Alver nå. Så var jeg litt usikker på om dere var interessert i vedlikeholdsprosjekt og investeringer. Sånn at jeg har litt av hvert. Men først da vedlikeholdsprosjektene og de statlige midlene som vi ble tildelt i fjor i forbindelse med korona. Da fikk vi jo et brev fra staten som sa at vi fikk ekstraordinære vedlikeholdsmidler som vi skulle prioritere å bruke på ikke planlagte prosjekt. Det var en veldig kort frist vi fikk på å få klar de prosjektene, for de midlene, der var knyttet en del kriterier til de midlene, hvordan de skulle brukes, og hovedmålet var jo å holde næringslivet i gang i litt usikre tider knyttet til korona. Vi fikk dette tildelingsbrevet sommeren i fjor, og innen nyttår så skulle vi ha valgt ut prosjekt, etablert og konkurransegrunnlag, hatt det ut på anbud og skrevet kontrakt med tilbyderne før nyttårsaften 2020. Og de som har vært gjennom anbudsprosesser og offentlig anskaffelse vet at det tar gjerne litt lengre tid enn bare et par uker. Sånn at vi var litt spente selv på om vi klarte å komme i mål med alt. Det var sagt i tildelingsbrevet at dersom vi ikke hadde skrevet kontrakt innen 2020, så ville vi ikke få tildelt midlene. Så det var viktig for oss å få dette til. Og alle kontraktene ble signert inn nyttårsaften, den siste på nyttårsaften faktisk. Og det gjør at vi kan nå fremover våren sette i gang en god del prosjekt som vi ellers ikke hadde hatt mulighet for å begynne på.
Og den listen ser dere her framfor dere nå, det er Rådøyhallen. Der skal vi gjøre en oppgradering av ventilasjonsanlegget. Det er et relativt stort prosjekt. Ventilasjonsanlegget i hallen, svømmeanlegget, er gammelt og går nå litt sånn på nåde. Og hvis dette stopper, så betyr det at bassenget må stenge. Sånn at det er veldig viktig for oss å få gjort dette her. Det arbeidet starter opp nå ganske snart. Det betyr at en skal etablere et lite tilbygg på Radøyhallen for å få stort nok ventilasjonsrom. Så har vi velferdssenteret på Manger, der skal en bruke en del midler på å skifte tak. I dag så er det taket veldig dårlig. Det smuldrer faktisk opp, sånn at det er vanskelig å holde taket godt ved like, rett og slett. Så det er prosjekt nummer to. Så har vi brannsikring på omsorgsboliger på Rossland. Der er det en del eldre beboere, så det er viktig at vi har brannsikring som er tilpasset og da de brukerne der. Vi skal gjøre samme type oppgradering på brannsentralen på Austbygd skole. Vi skal også gjøre etterlengta vedlikehold på en del kommunale boliger, der det er spesielt knytt til brukere innenfor rus og psykiatri. Det starter også nå i februar, og gjør at vi får større kapasitet for den brukergruppen, mens vi venter på å få etablert nye boliger i Knarvik. Det er også et lite prosjekt som går på ansatt garderober, på landbruk, geoteknikk, kartoppmåling på Frekkhaug. Det er parkeringsplasser for dagsturhyttene. Det er ventilasjonsanlegg på CB barnehage. Det er startet nå. Og så er det bofellesskap på Manger, der vi skal skifte et tak på et bofellesskap der. Det er eiendomsforvaltning som har prosjektledelsen og oppfølgingen av alle disse prosjektene. Og så er det sånn at vi må rapportere da bruken av midlene til statsforvalteren, sånn at det som vi eventuelt da sitter igjen med, det må vi levere tilbake. Men nå har vi jo budsjettert med at vi skal kunne bruke de midlene vi har fått tildelt, og så ble det også satt av litt midler til kirken i den saken som var oppe i september da. Så det er det vi jobber mye med nå utover våren av vedlikeholdsprosjekter, utover det som ellers ligger i vedlikeholdsplanene våre. Er det noen spørsmål til de prosjektene der? Ja, takk for det. Jeg ser ikke noen som har tegnet seg i forbindelse. Det er veldig godt å få et sånt innblikk, og det er kanskje noe som vi bør ha litt jevnlig. Ja. For det vil alltid være noe som, ja. Vi har jo sett det i analysene og planene som har vært, at vi har egentlig et større behov enn vi har økonomi. Og da, ja, da er det veldig viktig å få litt sånn innblikk i hva som skjer, og hvor det brenner mest, for å si det litt enkelt. Så har jeg jo også, jeg har jo en del informasjon om investeringsprosjektene også, men det kommer jo også i formannskapet i morgen. Så jeg vet ikke, jeg var litt usikker på hvor mye dere vil ha informasjon der nå. Mabel, vær så god. Var det jeg så? Nei, jeg skulle ikke si noe. Altså. I så tilfelle så var det bare at det var veldig flott å få den orienteringen, altså det er jo masse midler vi har fått, og det betyr jo utrolig mye, altså. Det gjør det. Mm. Kanskje en av de tingene som er litt interessant, som vi drøfter litt i forkant av møtet her, er jo dette med, altså i forhold til disse investeringsprosjektene da, der er jo en litt sånn uklar grenseoppgang i reglementet vår i forhold til mindre prosjekter og større prosjekter, og noe sogner til utvalget her, og noe sogner til formannskapet, ja, og så videre, altså. Det er jo klart det er relevant for oss å få høre om det som en tenker at det er mindre prosjekter, og det antar jeg jo at en vil få
ja. Til utvalget også. Ja, og da, det jeg tenker da er at da kunne jeg på en måte ha lagt til en orientering om det litt sånn jevnlig til dere, sant? At dere får en orientering på de løpende investeringsmidlene som går generelt på for eksempel skolebygg, der vi har planlagt vedlikehold gjennom temaplanene våre. Mm. Har du kunnet også ha vært nyttig og fått noe? Ja. Ja, for nå, den presentasjonen som kommer i formannskapet, den er jo stort sett om de større investeringene, de store prosjektene. Ja. Så det kan jeg godt gjøre, sånn at dere får en litt sånn løpende oppdatering på det og i utvalget her. Det kunne også vært veldig interessant å ha fått noen vurderinger rundt, og det må nesten komme som en egen sak hvor leisen skal definere disse størrelsene. Ja. Det er sikkert noe som dere må drøfte først i administrasjonen, og så komme med eventuelt noen forslag, eller hvordan vi skal tolke vårt eget reglement. Ja. Meibel? Ja, nei, jeg tenker også på det med vei og veivedlikehold. Det er jo noe som er veldig, veldig interessant. Altså. Vi fikk jo gjennomgangen i kommunestyret av de planene som var. Og der er jo en rekke utfordringer og problemstillinger og sånt på det området der. Absolutt. Og der har vi jo også et prosjekt gående på veilys, som sånn sett også er litt interessant for dere å høre litt om, sant? Ja. Som vi kunne tatt med i den statusoppdateringen for prosjektene. Jeg har litt til om kunstgress. Vær så god, vi hopper videre til det. Vi kunne ta nå. Det er flott. Skal vi se. Ja, dere har nok lagt merke til det at det ligger inne i investeringsplanen for Alver neste periode. To nye prosjekt som er fremmet politisk. Det gjelder fornying av kunstgressdekket i Knarvik og på Ostereidet. Og det kom jo inn som forslag, og vi er veldig glad for at det er kommet inn i økonomiplanen. De midlene er lagt inn da for Knarvik i 2021 og for Ostereidet i 2022. Så ser vi i administrasjonen noen utfordringer med disse to prosjektene her, og vil vi orientere litt om det nå før vi eventuelt løfter en sak om det. Det er jo sånn at disse barnedekkene er jo sånn sett overmoden for utskifting og vedlikehold. Og vi ser jo også at dette er jo ting som må gjøres på sommerstid. Og for å gjøre et godt innkjøp og få oppfølging av prosjektet på en effektiv måte, så kunne en ha sett for seg at en kunne gjort begge prosjektene som en konkurranse, en utlysning. Og da vil konsekvensen være at vi da eventuelt må flytte noen midler fra for eksempel 22 da, over til 21 for å kunne løse det. Og i Knarvik så er det jo sånn at der ser vi jo at midlene sannsynligvis vil strekke til og gjøre de oppgraderingene som trengs. Her har de nemlig et relativt nytt lysanlegg som var byttet ut i 2017. Og så har vi gjort litt kartlegginger nå i forbindelse med temaplanene våre, og da vet vi det at på Ostereidet så er det lysanlegget som er der, det gir ikke godt nok lys til en treningsbane i dag. Det ligger langt under de kravene som er til treningsbaner. Og for å få godt lys der, så må en rett og slett grave opp langs med armaturene. Kanskje en må skifte noen armatur, fordi at dagens lamper, altså LED-lamper, veier mer enn de gamle lampene. Så vi må se litt på om vil de gamle mastene tåle nye lamper, eller må en gjøre en større jobb.
Og dette arbeidet med lys, det må gjøres samtidig eller før nytt banedekke blir lagt, for ellers må vi på en måte ødelegge banedekket igjen. Og det betyr jo at det vil komme noe mer kostnader knyttet til det lysanlegget hvis en skal gjøre de tingene samtidig, som absolutt vil være det beste. Estimert så kan det ligge opp imot 2 millioner kroner for dette lysanlegget. Det kommer litt an på om vi kan bruke mastene eller ikke. Og så ser vi jo også på dette her med type dekker. Det er jo en nasjonal diskusjon egentlig, dette med kunstgress og miljøproblematikk. Granulat er jo som kjent noe som spres veldig fort i naturen, og en legger jo opp til nå at en må sikre disse banene bedre med tanke på at vi ikke skal ha smitte av granulat, plastgranulat, til naturen, elvene våre, bekkene våre. Og der bør nok gjøres en litt grundig jobb på hva vil en eventuelt se av ekstra tiltak som må til for å sikre at vi tar vare på naturen rundt banene, sikre at vi velger et dekke som er best mulig med tanke på dette. Og da kan det tenkes at okay, kanskje vi må lage noen grøfter som kan fange opp eventuelt plastgranulat, hvis det er det det blir. Hvordan skal vi løse det? Så vi ser at her må vi kanskje kna prosjektene litt, og kanskje se litt på er det nok midler sånn som det ligger i dag, eller vil det være behov for en større ramme for å klare hele jobben. Dette er noe vi ser på nå. Vi har ikke konkludert, men vi vil bare orientere dere om det. At her er det er noe som er litt uløst enda. Og så haster det jo på en måte litt også, hvis en skal gjøre noe i Knarvik nå i sommer. Så klarer vi jo sannsynligvis det. Men hvis vi skal se på dette her med å flytte midler fra 22 til 21 og gjøre begge anleggene samtidig, så må vi ha opp en sak om det i tilfelle, som også krever en større løyving da. Så det er egentlig litt sånn til informasjon, og så må vi i tilfelle da komme tilbake med egen sak i mars. For jeg tror ikke vi skal vente lenger, for da begynner det å haste litt med innkjøpet i tilfelle, for å komme i mål i riktig tid. Så det var litt sånn kort og brutalt, holdt jeg på å si, om de to prosjektene. Men det lar seg jo løse som to prosjekt i hvert sitt år også. Men vi ser at vi kunne nok dratt nytte av å gjøre det i en gang, da, hvis vi hadde hatt muligheten til det. Takk for det. Vær så god, Liv. Liv Hopland van der Koy, vær så god. Du må slå på mikrofonen din hvis du... Det er min tekniske innsikt som gjør at det tar litt tid å jonglere mellom her. Nei, jeg ville jo være veldig glad hvis det hadde gått an og fått gjort, tatt begge disse her to banene i 21, men det er jo denne økonomien da. Men er det mulig å hente inn spillemidler eller noe sånt for å få mer penger til å gjøre dette arbeidet? Det kan det være. Jeg skal ikke love hvor mye eller hvor stor andel vi kan klare å hente inn. Men det er mulig å hente inn tilskudd til lysanlegg, blant annet. Så da må vi i tilfelle se litt på det. Hva kan vi få til av ekstern finansiering? Sannsynligvis så vil det være sånn at kommunen må forskuttere likevel da, i første omgang. Sånn at vi må nok uansett ha opp en sak om finansieringen. Men selvfølgelig, det vil jo være en fordel hvis vi kan klare å hente det inn. Og det er jo noe vi skal se nærmere på før vi eventuelt løfter en sak da.
Jeg tegner meg selv her. Rett og slett et spørsmål. Sånn som jeg oppfatter det, så er det vel, selv om det kanskje ikke er ønskelig, hverken fra den ene eller andre siden, men det er vel også et reelt alternativ å gjennomføre begge prosjektene i 22, altså for å få hentet ut den synergien, men at man da må ikke ta den belastningen i 21, men i 22? Eller har det vært vurdert? Det er også et alternativ. Som selvfølgelig, som du sier, sikkert ikke er ønskelig hverken for en eller andre parten, men det kan være et alternativ, ja. Det er for viktig å få det belyst dersom det kommer opp en sak om dette her, at man tar en sånn helhet. Mm. Andre som ønsker ordet? Da tror jeg vi sier tusen takk for orienteringen for deg også. Takk for meg. Og da har vi en orientering igjen, og det er for så vidt en oppfølging av det som vi tok opp i forrige møte rundt dette med saksbehandling på byggesak og potensiell kødannelse der. Så da tror jeg overlater ordet til deg, Anni Bastesen. Ja, hei, takk for det. Anni Bastesen er kommunalsjef på teknisk forvaltning. Det har vi tre tjenesteområder. Lederne for to av de har dere møtt i dag. Kjetil Spurkeland på drift og vedlikehold. Og Line Valle nå på eiendomsforvaltning. Det som er temaet nå, det er plan- og byggesaksbehandlingen. Det tilhører det vi kaller for arealforvaltning. Der er Siril Sylta tjenesteleder, men hun de går jo parallelt til møtene utvalg for næringsutvikling og drift og arealplan og miljø, så hun er i utgangspunktet opptatt i det andre utvalget i dag, så jeg skal prøve å si litt om hvordan situasjonen er. Arealforvaltningen er jo da veldig knytt til plan- og byggesaksbehandling, og da tenker jeg på plan som plansaksbehandling, ikke de offentlige kommunale planleggingen som Kristin Omdal holdt på med hos Hogne. Men plansaksbehandlingen og byggesaksbehandlingen er veldig tett koblet på hverandre, og det samme gjelder miljø og tilsyn. Så når vi snakker om byggesaksbehandlingen, så er det gjerne de tre områdene plan- og byggesaksbehandlingen vi tenker på. Kartoppmåling hører jo også inn under dette, og det samme gjør stor del av landbruk, og det er det samme tjenesteområdet, sånn at de kan jobbe ganske effektivt og samordnet. Men likevel så har det altså hopet seg opp en del kø nå, og det er mange forklaringer på det. Det ene er en enormt stor saksmengde, uventet stor saksmengde i forhold til den der nedstengingen av Norge som alle var med på. Men det er veldig mange saker som for så vidt kan være små saker, i forhold til hva vi er vant til med byggefelt og sånne ting. Parallelt med at det er en del utbygging i byggefelt også. Så saksmengden har økt formidabelt. Og så sliter jeg nå fremdeles litt med etterslep etter den sammenslåingen. Sant? Det var en del system som skulle bygge sammen. Det er den ene siden jo, så er den andre siden jo at hvis en har full bemanning til hver tid, så mener vi at da klarer vi å holde saksmengden i sjakk. Så oppstår det vakanser og ledighet, og vakansene er jo i all hovedsak knytt til permisjoner, foreldrepermisjoner eller langvarige sykemeldinger på grunn av behandling. Og da er det ulike former for behandling og oppfølging i helsevesenet. Da. Og da er det, skal ikke så veldig mye til før det blir en topp. Og da må man prioritere sakene. Det er jo sånn at de sakene som når en sender inn en søknad, og den som er sånn tre veker, eller må regne for å være godkjent hvis den ikke hører noe fra kommunen. Det er ikke alltid de får tilbakemeldinger fra kommunen, selv om vi prioriterer det også. Men når det er innenfor regelverket, så er jo den søkeren ansvarlig selv for oppfølgingen og for å passe på at tiltaket blir gjennomført i tråd med regelverket.
Og det er ikke alltid vi rekker som er lett tilbake, men da vet jeg at da har de kontrollen selv. Så prioriterer vi de sakene som har saksbehandlingsfrist med gebyr. Så har vi gebyrtap hvis den ikke blir holdt. Så har vi ledige stillinger, og nå i denne her stillingsstopp perioden, så vil det være sånn at vi må vurdere alle ledige stillinger, selv om det er knytt til saksbehandling og for så vidt tjenesteyting, så er det i en del tilfeller regnet for å være administrative stillinger, men ikke ute på gulvet. Men i alle fall, når det er ledige stillinger ved byggesak og miljø og tilsyn, planbyggesak og miljø og tilsyn, så innstiller rådmannen på at de blir lyst ut. Og det vil jo være en egen gjennomgang i formannskapet i morgen med oppfølging til, av stillingsstoppen. Så da er vi innstilt på å lyse det ut. Så er det der det er vakanser og permisjoner. Det er veldig vanskelig å få tak i vikarer. For ett års vikariat er veldig lite attraktivt. Og vi er veldig avhengige av høy kompetanse. Vi har prøvd å legge inn arbeidskraft. Det har ikke vært vellykka. Det er en stor belastning på de andre som er igjen, fordi at de er ikke kjent med hverken system eller kart eller planer. Det krever veldig mye oppfølging, så det er nesten mer arbeid eller mindre arbeid. Vi opererer med noe overtid på de som kan ta det for å prøve å komme ajour. Litt begrenset kan vi ha budsjett til, men gjør det vi kan innenfor dem også. Og så vurderer vi å få tak i stå på ønskelister som vi vil fremme. Det er en fast vikarstilling som ikke nødvendigvis går ut etter et år, men fordi det kommer stadig permisjoner som vi vet om, vi varsler om det er ledighet, folk av med pensjon. Vi vet at det vil komme. Så vi har fylt opp igjen med tre stillinger, er dem som får oss nå, forhåpentligvis før ferie. Og da får vi dekket to ledige og får fylt opp med en som kanskje kan være litt mer som permanent vikar, eventuelt vikar med muligheter for forlengelse eller noe i den døren. Vi må finne på noe som gjør det attraktivt å søke, for vi trenger kompetanse. Ja, og så får vi se, med permisjon og sykemelding er jo ikke lett å planlegge for, men vi vet jo at det alltid vil være noe i en såpass stor avdeling. Så vi har en plan for oss å komme ajour for å hente opp igjen køen, og når alle er der så går det bra. Og vi har en plan for å få tak i folk i de stillingene som er ledige nå, da alle blir ledige. Så det er status, men vi er nå fremdeles optimister. En bølger vil det være. Takk for det. Da har jeg tegnet meg selv her. Jeg tenker jo at det som er, var interessant og visst litt om, var jo når en ser for seg at den på en måte er i en, hva skal man si, en slags normal trøkk på dette området, utifra de tiltakene nå har tenkt å sette i verk. Og så tenker jeg jo også at det er, skjønner jeg jo selvsagt at det er mange utfordringer knyttet til det, det er situasjonen. Når det gjelder dette med stillingsstopp, så var vel det en av de områdene som en har sikkert vært litt uklart rundt, men sånn som jeg oppfattet det, så var det aldri meningen at denne typen stillinger skulle rammes av stillingsstoppen. Og jeg forstod det på ordføreren tidligere at den, i hvert fall en stilling allerede er lyst ut på dette området, men det kjenner ikke jeg til detaljene i. Og så mener jeg fremdeles at jeg tror det er viktig å jobbe for å få tak i den midlertidige arbeidskraften en trenger på kort sikt, om det heter overtid eller konsulenthjelp, eller selv om det er krevende, sånn at jeg i hvert fall kan klare å gjøre noe med tempoet på behandlingen. Og jeg kjenner jo ikke til om en ser nå at en har klart å bevege det i riktig retning siden første i første, eller om en fortsatt er der en var. Det kjenner ikke jeg til detaljene i. Da er det Mabel Johansen, så kan du få svare eller kommentere litt til slutt igjen, tenker jeg. Ja. Vær så god, Mabel. Nå har du mikrofonen din avslått. Jeg har tatt den over.
Ja, nei, men jeg har bare et spørsmål om, om dette her med... Jeg er klar over at dette er et område som er ganske krevende i alle kommuner, altså, men om det er mulighet for samarbeid med andre kommuner, for eksempel, så har kanskje kan ha ledig kapasitet eller til tider da. At en kan låne folk rett og slett til andre kommuner. Skal jeg svare nå, eller er det andre som har spørsmål? Det var akkurat det jeg skulle sjekke. Jeg må veksle mellom programmene her. Jeg så ikke flere som har bedt om ordet, så da vær så god. Ja. Nei, først til det som du tok opp om hvor tid vi rekner å være à jour, og hva grep vi tar. Vi kan jo, det er ikke alt vi kan forutse, da, eller forutse, men vi bruker, har tatt i bruk over tid. Det kan bli en budsjettmessig utfordring, for vi har ikke budsjett til over tid, og vi har heller ikke budsjett til sykevikarer. Men vi ser hva vi kan få til, og over tid er som sagt tatt i bruk. For de som kan gjøre det uten at det blir overbelastet, det er jo heller ikke bra. Så det har vi, det tror vi på, og så er det å få ansatte i de ledige stillingene, det har vi et stort håp om. Og hvis vi får til begge deler, så bør en kunne være litt mer ovenpå fram mot sommeren i hvert fall, tror vi. Men det handler kun om kapasitet. Det er kun det handler om kapasitet og kompetanse. For uten kompetanse, uten den rette kompetansen og rette kunnskapen om hva det er en skal legge til grunn for saksbehandlingen, så sliter man. Det er derfor eksterne konsulenter er veldig utfordrende å ta inn, for de har ikke kunnskapen selv om de kan ha kompetansen. Det tar mange måneder å få det på plass. Det med å søke samarbeid med andre kommuner, det har vi jo gjort før, når vi var tre kommuner og sendte forespørsler rundt om det var ledig kapasitet, og det kan vi godt gjøre igjen. I praksis så er det ikke napp å få, for det er jo et velkjent problemstilling. Du kan på en måte aldri få nok kapasitet i byggesaksbehandlingen, for det er så... Det er så ekstremt mye å ta tak i, sant? Og vi har disse her miljø- og tilsynssakene i tillegg, og er det ledig kapasitet, så bruker de som regel den inn på ulovlighetsoppfølging og tilsyn, som blir nedprioritert når det brenner veldig. Så det er ikke så lett, men vi kan godt prøve igjen. Vi har prøvd før, selv om det ikke har virket. Det er jo en del områder der en... i kortere perioder gjerne forsøker å hente inn tidligere kompetanse, altså tidligere arbeidskraft. Yeah. Da kan en jo hente en del gevinster på dette med kunnskap i alle fall. Jeg vet ikke om det er noe som kan være aktuelt her. Forløpig har vi ingen som nylig avgått, helt på seg. Men det vurderer vi jo, det bruker vi jo i mange sammenhenger. Landbruk for eksempel, så har vi hentet inn en pensjonert skogkonsulent, fordi vi ikke har fått tak i ny i ledig stilling. Så det prøver vi der det er mulig. Da ser ikke jeg flere som har bedt om ordet her heller. Så da sier jeg takk for oppfølgingen og orienteringen, og lykke til med denne utfordringen, som er ekstremt viktig for næringslivet vårt, og selvsagt krevende. Så... Vi kjenner vel litt på presset, alle vi som er relatert til kommunen akkurat til dette her bildet her, tenker jeg. Ja. Men takk skal du ha, Anni. Jo. Ha det godt. Da lurer jeg på om vi skal ta en 5 minutters pause igjen før vi går løs på de siste sakene. Så ser vi at vi begynner kvart over.